det å være en god studieby, det noe som dreier seg om hele mennesket på en måte. Og da, det at alle aktørene hegner om dette, og at det så viktig, det sier noe om identiteten til Trondheim. For Trondheim har først og fremst en identitet som å være en god studieby. Og det ser alle de gode kreftene, og alle gode krefter sammen om det, og det jo vi veldig begeistret for. Og det som nytt i denne avtalen jo at vi særlig vektlegger det som har vært kjennetegnet, nemlig studentfrivilligheten. Og det en stor aktivitet som jeg veldig stolt av, og som jeg har lyst til å være med og utvikle videre.